Hei, det handler om betinget sannsynlighet, og i dag skal vi se på begrepet uavhengighet. Mitt navn Bård Inge Pettersen, og my wingman Per Christian Rekdal er her til venstre. Så, uavhengighet er et veldig, veldig viktig begrep i statistikk, og la oss skaffe oss litt innsikt. To begivenheter, så snakk om begivenheter her, A og B, er uavhengige dersom. Selv om A inntreffer, så påvirker ikke dette sannsynligheten for at B inntreffer. Så hvis A skulle skje, så har ikke det noe å si på sannsynligheten for at B skulle inntreffe. Men også omvendt. Så dette her er omvendt. Nemlig, hvis B skulle inntreffe, så vil heller ikke den påvirke sannsynligheten for at A. For det kunne jo vært sånn at du har en enveis avhengighet, nemlig at A påvirker B, men B påvirker ikke A, og så vice versa. For å ha uavhengighet, så må begge tilfellene være til stede. Dette her er en slags muntlig definisjon av hva uavhengighet er for noe. La oss se på et klassisk eksempel på uavhengig begivenhet. Anta at vi slår en balansert mynt to ganger. Da vet vi at vi har et utfallsrom, MM, for mynt-mynt, mynt-krone, krone-mynt og krone-krone. Så beskriver vi to begivenheter. Begivenheten at første kast gir en mynt, og begivenheten B for at andre kast gir en mynt. Da vet vi at PA er lik en halv, sant? Og PB er også lik en halv. Men spørsmålet er, hva er PA og PB? Sant? Jo, den ser vi at det er da PA ganger PB, som er like en halv, ganger like en halv, som er en fjerdedel. Og når vi har denne sammenhengen her, så ser vi det at begivenhetene er uavhengige. Og vi kan jo tenke oss dette her. For at når vi kaster en mynt, og får et resultat, så har ikke det noe å si på hva vi får på neste resultat. Så dette her er da en uavhengighet. Og vi ser det at uavhengighet er nært knyttet til denne sammenhengen her, med at og sannsynlighetene skal ganges med hverandre. Men det er litt mer subtilt enn det, fordi at vi skal ha en litt mer generell beskrivelse av uavhengighet. Så vi sier at to begivenheter, A og B, er uavhengige dersom A gitt informasjon B ikke har noe å si på sannsynligheten for A. Sånn, så her ser vi da at den informasjonen her, den påvirker ikke sannsynligheten. Og da vet vi det at hvis vi husker tilbake igjen på den muntlige beskrivelsen her, så skulle det være omvendt også tilfelle. Så vi må egentlig også ha at PB, gitt at A inntraff, også skal være uavhengig av A. Men denne kommer som en følge av den her, av P av A, av P av A snitt B er lik P av A. Og grunnen til at den der kommer, det skal vi komme til, men det er en formel som vi kommer til senere, nemlig Bayes-lov. Okay. Bayes-lov er det som vil gi oss denne koblingen her, slik at det er nok å si at den ene begivenheten ikke blir påvirket av gitt den andre, for da vil den symmetriske, den omvendte, også være tilfelle.
Andre konsekvenser at, ja, som jeg akkurat påpekt, dette her var jo den som vi nettopp sa, at P gitt A er lik P av B. Men i tillegg så vil de komplementære begivenheten vil også være uavhengig. Det kan vi egentlig lett vise. Så PA gitt B vil da være A nått, ja, vil også da være lik A nått. Og omvendt, PA gitt B nått vil også være gitt lik PA. Vi har også flere, egentlig, glemt en. A nått er uavhengig av B nått. Så for eksempel PA nått, B nått, er da lik PA nått. Og dette her kommer, disse siste her, kommer som følge av komplementærsetninger. Vi husker at A nått, sannsynligheten for PA nått, er lik 1 minus PA. Så denne sammenhengen gir oss disse sammenhengene, at også komplementene er også uavhengige av de andre, av A og B. Her kommer en viktig setning, og det at hvis vi har uavhengighet, så dersom vi har uavhengighet, så får vi den såkalte multiplikasjonssetningen for uavhengige begivenheter. Og denne setningen gjør at uavhengighet er svært viktig i statistikk, og dette her er en direkte følge av multiplikasjonssetningen for betinget sannsynlighet. Vi husker at PA i snitt B er jo det samme som P av A, eller la oss si P av B da, PA gitt B, sant? Gange P av B. Men nå vet vi da at den her, på grunn av uavhengighet, så er den lik bare PA, for B-en har ikke noe å si. Så da får vi P av A gange P av B. Så denne setningen her er en direkte følge av multiplikasjonssetninger for betinget sannsynlighet.